Monica her. I dag så tenkte jeg vi skulle leke oss litt med vannfarger. Vi skal ikke lage noe spesielt prosjekt. Vi skal bare trene oss litt med å bruke de. Jeg har funnet fram to glass med vann. Et til møkkete vann, og et skal prøve å holde seg rent. Og så har jeg en del pensler og maleskrinet mitt fra Prima. Oppi her så har jeg to sett. Jeg har Classic og Odyssey. Og så har jeg funnet fram en klut og en tallerken som jeg skal mikse på. Så har jeg litt papir fra Fabriano. Den varmpresset. Studio Watercolor, 200 gram. Så det kan hende at den her bulker litt, men jeg synes dette et flott papir å trene seg på. Og så har jeg laget fargekart til maleskrinet mitt. Men jeg har også laget en haug med striper av fargene, som jeg har festet på en ring, fordi at da kan jeg ta de av, og så kan jeg legge de utover og se hvilke farger jeg synes passer i sammen, og hvem jeg har lyst til å bruke. Så jeg synes sånne ting kjekt å ha ved siden av. Tar du ikke bare tilfeldige valg, men tenk litt på hva man gjør. På disse så har jeg laget en svart stripe med vannfast tusj for å sjekke hvordan disse vannfargene oppfører seg. Og alle fargene i dette skrinet som jeg har satt sammen her er gjennomsiktige. Så det vil si at du ser den svarte streken tydelig selv om du maler over. Jeg har tatt fram en annen vannfarge som er dekkende. Og her ser du at den malingen legger seg over og dekker mer av den sorte streken, så det forskjellen. Og som nybegynner så synes jeg at det veldig kjekt med de fargene som gjennomsiktige. Fordi jeg ikke så tunge, så da det lettere å legge lag på lag. For når du har den dekkende, den fin til sitten også. Den kan rette opp feil hvis du gjør det, og sånne ting. Men akkurat nå så jeg mest glad i de som gjennomsiktige. Så, det var vannfargene. Så har du kluten min. Den bruker jeg til å kontrollere vannet mitt med. Og når du dypper penselen i vannet, så noen ganger så fester det seg dråpe på skaftet her. Og da kan det også være greit å tørke bort det, sånn at du ikke får for mye vann når du sitter og maler. Sånn at du plutselig får en dråpe som bare drypper ned. Det ikke så gøy hvis du har sittet lenge og nesten ferdig på et prosjekt, og så får du den store vannklumpen. Så da tar jeg og plukker opp litt maling fra skrinet mitt, og fører det over på tallerkenen min, som jeg bruker som et palett og miksebrett. Og plukker opp en god del, for jeg skal prøve å få malt hele siden min med den ene fargen. Og så legger jeg også til litt vann, sånn at den skal bli lysere og litt mer flytende. Jeg har funnet meg en rund pensel i størrelse 6, tror jeg. Og her, ser du, fikk vann igjen. Bare tørker det lett av før jeg går opp i malingen. Det første jeg hadde lyst til å vise jeg skal tegne ut et par bokser. Sånn at du får se. Nå har jeg vannet ut denne malingen ganske mye allerede. Men vi prøver. Så den første boksen jeg maler nå. Bare en sånn liten firkant. Skal prøve å lage en ganske jevn flate. Maler jeg over. Og så plukker jeg opp det resterende vannet og tørker det av, sånn at jeg ikke får noe
skjolder. Så, og så går jeg opp i vannet igjen, og så legger jeg til bittelitt mer rent vann i malingen min. For å lysne tonen, og maler en firkant her også. Og her ser du at firkanten min er mer fuktig. Sånn, og så plukker jeg opp det resterende vannet. Bare går over. Og så tørker jeg det på kluten. Og da ser du det er ganske stor forskjell på samme farge. Du får ganske mange nyanser ut av kun én farge. Og det synes jeg litt kult da. At man ikke trenger bestandig å ha så mange farger. Fordi du får så mye ut av bare én. Og det hvite i det papir og vann. Og nå har jeg gått inn med enda litt mer vann. Og så gjør jeg det samme. Og så tørker jeg av vannet på siden. Da ser du denne her blir hakket lyser igjen. Og sånn kan man fortsette. Enten å legge til, eller ta mer farge, eller mer vann. Så da skal jeg begynne med det jeg synes er veldig gøy. Det er å tegne streker. Jeg har gjort det ganske mye. Eller mye og mye. Jeg har gjort en del. Og det som er litt kjekt er at du får trene på linjene dine når du maler. Og det som er meningen her er at jeg skal bruke litt forskjellige pensler, litt forskjellige strek, og så skal jeg prøve å legge neste linje så langt opp til jeg kan, men det skal være et lite hvitt mellomrom mellom, sånn at det ikke blør inn i hverandre. Og her ser du at jeg presser mer ned på penselen for å få en tjukkere linje. Og så plukker jeg med meg litt vann. Det er ikke sånn kjempefarlig, for det er jo, vi gjør det jo for å trene på strek. Så det er ikke bommer man, så bommer man. Men man blir bedre og bedre av øvelse. Sånn fortsetter jeg nedover hele papiret. Og prøver meg på noen tynne, noen litt tjukkere. Og så prøver jeg å komme så nærme til den forrige linja jeg lagde. Her ser du at jeg presser mer ned på penselen for å få en tjukkere strek. Og så plukker jeg opp litt vann. Og så fortsetter jeg sånn i litt forskjellig tempo. Ja. Så bytter jeg litt pensel for å se. Her får du også testet ut penslene dine og vannmengde. Når du gjør denne oppgaven her. Her ser du ganske stor forskjell på, på denne nummer 10 penselen. På veldig tynne linjer og veldig tjukke. Og her bruker jeg en flaten. Så det er liksom, test ut alle penslene dine. Bli kjent med utstyret du har. Og så tenker man liksom, ja det blir veldig lite trening på et ark. Er ikke det litt sløsing med ark? Nei, jeg synes ikke det. Fordi jeg lar det tørke, og så gjør jeg det samme igjen med en sterkere tone. Og da bare blander jeg ut ny farge og hiver på palettet mitt. Og denne gangen skal jeg ikke bruke like mye vann, fordi at jeg vil se de linjene jeg lager. Nå brukte jeg en litt lys tone under, og så går jeg opp i styrke på andre gangen. Og her lager jeg linjer som pulserer. Og de synes jeg er veldig morsomt. Hvor du skal prøve å gå fra tjukk til tynn til tjukk til tynn. Akkurat sånn som pulserende linje. Ja, det er det det heter, tror jeg. Og her også kan du jo variere på penslene du bruker. Og på hvor lang den pulseringen er. Om du har korte eller lange.
Så den jeg veldig glad i. Jeg synes den morsom, og jeg synes den ja, gir et fint og godt mønster. Og her ser du jo også at jeg har speedet opp videoen en takk. Fordi at du skal slippe å sitte og se på samme linje så alt for lenge. Men sånn holder jeg på da. Det har gjort hele arket. Og så, når jeg ferdig med den, så lar jeg den tørke. Og så kjører jeg faktisk en gang til. Med rette linjer i en enda sterkere tone. Så du får til ganske mye på ett ark. Og så når jeg ferdig med den, så kan jeg jo også bruke baksiden til å øve meg på å blande. Så nei, jeg synes vannfarger er et helt genialt medium. Og passer så godt sammen med andre medium også, sånn som fargeblyanter og akryl. Når du kan lage undermalinga di med det, og så passer det godt sammen med ink. Nei, så jeg synes det vannfarger, og så tar den ikke så stor plass. I forhold til, tenk alkoholtusjer da. Hvis du har 72 tusjer, så tar det ganske stor plass, mens dette skrinet er liksom, det er det da. Og så må du ha tilgang til vann. Og her på toppen så tegner jeg bare ut en liten rose. Det kan jo hende jeg får brukt det da. Det var plass på arket, så da. Og da var jeg i mål med oppvarmingen, føler jeg. Så da skal vi begynne på noe annet. Da håper jeg dere er klar for oppgaven fra meg. For det er dere skal finne dere en fargetriangel, altså tre farger. Gjerne en som er gul, rød og blå, for eksempel, eller sånn som jeg har valgt gul, og så har jeg valgt en rød farge, og så har jeg valgt en lilla i stedet for blå. Og da vet jeg at jeg ikke kommer til å få grønn, men jeg får i stedet en brun tone, vil jeg tro. Så det jeg gjør er å finne frem maskeringsteipen min, fordi jeg trenger en sirkel. Og denne sirkelen skal jeg dele inn i 6 deler. Og bruker en lineal for å dele opp kakestykkene mine. Og jeg fikk det ikke sånn. Helt like, men det spiller ingen rolle, fordi at det jeg ønsker å åpne er å se hvordan disse fargene blir sammen. Så jeg har funnet det lille fargekartet mitt og skriver opp hvilke farger jeg har puttet på palettet mitt. For når jeg finner fine fargekombinasjoner, da, så kan jeg jo gå tilbake til de. Så da starter jeg å fylle inn sirkelen min. Jeg starter med den gule og fyller inn et kakestykke med det. Og så blander jeg den gule og den røde, sånn at den blir sånn midt mellom gul og rød. Og så går jeg inn med den røde og lager et kakestykke med det. Og så blander jeg den røde og den lilla og prøver å få en midttone mellom den røde og lilla. Og så farger jeg inn den lilla. Og så prøver jeg å få en midttone mellom den lilla og den gule. Og da får jeg en bruntone. Og når jeg er ferdig med selve sirkelen min, så begynner jeg bare å male litt forskjellig. Tegner noen blomster. Prøver ut litt forskjellige ting som jeg har lyst til å tegnene for å se hvordan disse fargene funker sammen. Og det blir liksom ja, en liten sånn skribleside. Så prøver ut litt forskjellige type blomster og er egentlig bare løs og ledig. Ikke noe sånn
Kjempespesielt. Tegner noen bær, det jo veldig enkelt, for det jo bare å male ut noen sirkler. Så enkle former og enkle, ja, penselstrekk. Og nå har jeg jo trent så mye på linja, så nå vet jeg jo forskjellen på en tjukk og en tynn linje. Så det gjør jo også det å male ting etterpå lettere, når man har fått en sånn oppvarming. Prøver meg på noen ballonger og litt tekst. Og noen hjerter. Så det blir på en måte bare det som faller meg inn akkurat der og da. Hvordan linjer har jeg lyst til å trene litt mer på? Og det går gjerne i blader, blomster og litt forskjellig. Så dette er altså da oppgaven min, eller min til dere. Jeg ønsker å få se bilder av fargetriader, hvor dere har fått prøvd å male litt forskjellig på resterende arket. Da. Her prøver jeg meg på en bil. Og så tegner jeg ut noen firkanter som jeg har tenkt til å bruke som hus. Og så tegner jeg ut en sirkel som jeg egentlig hadde tenkt til at det skulle bli noe annet, men så fant jeg ut, nei, dette må bli en bolle av noe slag. Så ja, jeg bare pytter inn småting her og der, og prøver å bruke hele flaten min. Og så, når jeg føler at jeg ikke har så veldig mye plass igjen, så har jeg gått inn med en vannfast penn. En sånn fineliner. Og så går jeg inn og fyller inn litt streker og, ja, litt urban sketching. Så nei, så jeg synes det er veldig, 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 veldig gøy. Begge deler. Og disse elementene kan du jo bruke til ting senere. Så da, altså, dette er hva jeg ønsker å få bilder av. Og løser du oppgaven, tar du utfordringen og løser oppgaven, så send oss en mail med bilde. Og så er du med i trekningen av en fin premie. Og ikke glem å følge våre sosiale medier i dag, for det er flere oppgaver som er lagt ut. Så da sier jeg takk for meg og ha det bra. Og klikk deg ned i Les mer-feltet, der finner du informasjon. Ha det!